En mann på 30 år måtte hasteopereres på grunn av dette. Jeg tenker personlig at dette er ganske sjukt. Men kanskje ikke du tenker det samme. Derfor, på grunn av folk som deg, så er det sånne advarsler som dette. Så jeg skal lese dette for deg. 30-åring måtte hasteopereres etter hendelsen. Mannen måtte få kirurgisk hjelp for å fjerne denne, står det. Og så er det et bilde som jeg skal vise rett på. Han på akutten med enorme magesmerter. 2 timer etter han plasserte en deodorantspray opp i endarmen, trengte han medisinsk hjelp. Tenker du at dette er skikkelig rart? Skriv gjerne en kommentar, men kanskje du skal være anonym eller? Dette er ikke første gang mannen har måttet gjøre dette her, fjerne dette her. Mannen har fått hjelp før også. På grunn av de enorme magesmertene kunne de ikke undersøke mannen rektalt, og ble derfor tatt røntgenbilder. Så dette her sklir oppover, og så rundt i magen. Ikke i... Der du kanskje tenker det skal gjøre vondt. Etter bare en dag på sykehuset, slapp han ut. Men ikke uten å ta en liten prat med psykiater. Det er uvanlig å finne rektale fremmedlegener på akutten. Men det er mest vanlig hos unge menn, skriver legen. Dette er nytt ord for meg. Kanskje du har kjent det. Når en person fører en gjenstand inn i kroppsåpninger, kan det være snakk om autoerotikk. Autoerotikk er, ifølge det store norske leksikon, et uttrykk for erotisk og seksuell opphisselse rettet mot en selv. Fremmedleger i kroppen kan forårsake stor skade og ytterste konsekvens dødsfall. Dagbladet har tidligere skrevet om en annen mann som hadde sprayet ekspanderende byggskum inn i penis og aldri kan ha samleie igjen på grunn av dette. Er det kanskje greit at han ikke kan formere seg, eller? For han må jo... Ja, jeg synes dette er rart. Overskrift, batterier og bomullspinner. Det varierer fra vanlige husholdningsprodukter, som sugerør, bomullspinner eller batterier, til mer industrielle gjenstander, som spiker eller en kabel. Jeg tenker dette er veldig rart. Men så lever vi jo i en verden med mye forskjellige mennesker, hvor ikke alt er rart for alle, så jeg skal ikke uttale meg på vegne av alle, men for meg, så tenker jeg kanskje å ikke putte ting der. Og i så fall så får du holde fast da, eller binde fast en tråd eller noe sånt. For det kan jo umulig være spesielt digg. Jeg ønsker deg en fin dag. Mer nyheter kommer fremover.